Prøvedagen i Hæren i fjor gav meismak. En, to, tre. Nå trekker prinsessa i kongens klær for et år. Om få dager starter hennes førstegangstjeneste i ingeniørbataljonen i Skjold leir i Indre Troms. Det blir spennende. Og jeg har jo selv forsvarsbakgrunn og har lært mye av det og synes at det har vært en fin erfaring å ha med meg. Så det håper jeg det blir for henne også. Kong Harald startet også sin militære karriere som 20-åring på befalsskolen i kavaleriet på Trandum. Navigeringen, altså det å omgås folk. Kronprins Haakon har utdanning fra sjøkrigsskolen og hadde praksisår på motortorpedobåt. Vi skal frakte opp og lure på om du har lyst til å kjøre selv i en av sekshjulingene. Nå følger altså prinsesse Ingrid Alexandra familietradisjonen. Hun har vært innom alle våpengreiner på dagsbesøk, prøvd seg bak spakene på F-16 og hoppet fra hoppetårnet på Rena leir. Før hun altså valgte Hæren. Hun blir soldat i nord i en spent tid. Likevel mener kronprinsen at det er positivt at dotteren vil forsvare. Ja, jeg tenker jo at det er jo en påminnelse om at vi er villige til å forsvare de verdiene som vi har bygget opp i samfunnet, og som vi er opptatt av å bevare.